another robbery by the art collector, The Shadow. Men det er satt tubeina han, og et kart skal han kunne finne Olavsskrinet. Sammen med Olavsskrinet lå det et kjede som skal ha helende kraft. I will find the treasure, and you will be cured. Du er på vei hit. Kom igjen! Tora! Kartet ligger nede hos dommen. Come on! Nå vet vi hvor skatten er.